Sundsvall-Eggen fra første periode, Stormar 1 og Stavanger 3. Ja, står da med Stina Pørrat, da, kaptein for Oilers. Det ble 8-1-seier da. Hvordan var kampen? I think overall a good game. If you look at the result, I think we can be happy about that. We're not 100% happy yet about how we play 60 minutes. We think we can still be a little bit more consistent, a little bit tougher over the whole time. But overall we managed to get another win, so that's good. Det må jo være et problem. Jeg mener, 24 mål på 3 kamper, det jo kanskje litt overkant. Tenk på motstand og sånn, det jo ganske bra.
Yeah, we score a lot of goals. Like I said, overall, I think we can still be a little bit more dangerous if you look at how many shots we get. We need to get a little bit more efficient on our scoring, but overall, you can't complain about 24 games and goals in one weekend, so yeah. Men hvis du ser på hvor dominerende dere nå i serien, altså hvem kan gi dere motstand? Hvem på en måte utfordrerne her? Yeah, I think it can be get interesting in 2 or 3 weeks when we meet Hasle. I think we're looking forward to those games. Hopefully we get some good competition there and can step up our game even more. Hva tenker du om at dere så dominerende i ligaen som dere er? Det vanskelig å motivere seg på hver kamp, eller hvordan det å motivere seg for kampene fremover? In general, we're always super excited to play games. Because we're from Stavanger, we get a lot of long breaks, so I think we just have to always keep the competition up in practice. So we focus on high intensity in practice, battling a lot of competition days where we compete against each other, and a lot of internal games we try to have. So we just have to work, make each other better and keep up the intensity in practices. Hvordan er det å spille tre kamper på tre dager her som i Hamar? Yeah, I think you can start feeling it in the legs on the Sunday game, but overall we're a very well-trained team. We practice a lot, we're in very good shape, so we can manage 3 games in 1 weekend. Du har jo trenet på andre laget også. Hvordan får du tid til å reise med alle reisingene du har? Altså, andre laget er jo helt oppe i Tromsø blant annet. Yeah, I have a lot of traveling with hockey. I mean, I'm coaching the girls team in Stavanger, so we play against the U15 boys teams, U16 girls and first division. So yeah, I'm a lot around hockey, a lot of traveling. Next week I'm going to Austria with the U18 as assistant coach, so it doesn't get boring for me. Men du får tid til å sitte i sofaen og se på TV, eller? Sometimes, yeah. Not so much, I see more life hockey. Hva blir å lære seg norsk etter hvert, eller? Du skjønner jo norsk, men vi går på engelsk fortsatt. Yeah, I understand everything. I'm just not as comfortable in speaking yet, men det går bra. Yeah. Ok, god tur hjem til Stavanger da. Ja, tusen takk. Jeg vil spørre deg med Oda da, 14 år. Du er ikke høy, for å si det sånn. Hvor høy er du egentlig? Jeg er 1,56, tror jeg. 1,56, ja. Og sånn er det å spille her ute i mektige selskampier når du er 1,56. Nei, det er jo høye folk, men det går jo fint. Smetter forbi de, og det er jo bare å bøye seg ned, så de er ikke kjempekjappe på skøyter fordi de har lange bein. Så du har lavt tyngdepunkt, og det er fordel for deg det? Ja. Men du debuterte her i Selsampi på fredag, 3 kamper nå som du har fått på rappen her, på grunn av OL-kvalik og skader for Stavanger. Hvordan har den 3 kampene for deg vært? Nei, det har jo gått opp og ned, men sånn samlet så tror jeg det har gått helt greit. Ja. Har du fått noen bra tilbakemeldinger fra coach, eller? Ja, det har vært noe bra og noe jeg må jobbe med, så litt akkurat. Og så er det litt spesielt, altså du spiller jo egentlig på andre laget i første divisjon. Hvordan vil du si at nivåene er, hvis du skal sammenligne det? Ja, det er jo veldig sånn, første divisjon er jo veldig spredt, mens her er jo alt veldig høyt nivå da. Så det er jo mye høyere her. Ja. Er det litt spesielt å spille på, eller skjønner du? Ja, det er jo det. De satser jo på jenterne, og det er jo veldig gøy. Men når har du begynt å spille hockey forresten? Nei, jeg tror jeg begynte i 2-3-årsalderen, så jeg har spilt ganske lenge, egentlig. Ja. Kan du fortelle litt om hvordan hockeylivet er i Stavanger? Nei, det er travelt. Vi trener hele tiden. Det går jo mye det samme, da. Mye trening, skole, ja. Du er et produkt av den stavangerske hockeyskolen, for å si det noe. Hvordan er hockeyskolen i Stavanger? Nei, det er veldig bra opplegg. Det er god oppfølging og oppe ved. Og så har du, altså vi snakket om det før vi slo på kanalen her, altså du har Sinja Paurat som lagkompis, men nå er altså trener på det første. Hvordan er det? Nei, jeg merker ikke så mye av det egentlig. Hun er hyggelig trener, hyggelig som lagkammerat. Ja, hun er jo på en måte som en, hun er jo kaptein her, så hun er jo som en ekstra trener på en måte her også da. Så hun er et bra forbilde. Forbilde for deg også? Mhm. Men du får lykke til videre med reisa i Stavanger, det blir spennende å følge deg videre. Takk.
Julie Myrhagen fra Rendalen i Hedmark, ikke det? Jo, det stemmer. Ja. Gratulerer med dagen, forresten. Tusen hjertelig takk. Ja. 19 år i dag, og det ble faktisk scoring bra, og det er jo ikke dårligere. Ja, det var veldig deilig. Og så nå er det du jublet som du har bonde enda gul, det var moro. Ja, dritmoro. Jeg er så stolt av hele laget i løpet av alle tre kampene. Ja, Stavanger er så klart et bedre lag enn oss, men vi spiller jo tre gode kamper i løpet av hele helgen. Så jeg er veldig fornøyd. Ja, fortell om litt om hvordan det er å være laget i Storemål. Det er veldig god stemning, og ja, alle er så gira. Ja. Og det gjør det ekstra gøy å spille hockey. Og så er det, som du sier, du er gira selv, og du er helt i stemmen. Du lever deg inn i kampen. Ja, og det er veldig gøy, er det. Jeg er veldig stolt. Ja. Men du spilte vel i første divisjon i fjor, og så er det like i år, det er jo første gangen. Hvordan har overgangen vært? Den har vært veldig positiv. Vi har klart oss veldig bra, synes jeg. Og ja, det er egentlig, jeg er veldig overrasket. For det er vi har stilt så bra kamper, og ja, det har vært så bra. Ja. Og så hører jeg at det er bra rekruttering her, og det er mange under som banker på døra og vil spille her. Det er det, og det må vi være glad for å ta med oss de. Vi må være stolte av de yngre. Og så er det å spille i CSM4, ja, men det er jo utrolig mektig. Selv om det kanskje ikke er 7000, så er det jo utrolig artig sikkert å spille her for deg. Ja, det er jo ekstra gøy å stase være på hjemmebane, er det. Og ja, prestere og vise hvor bra det er i Hamar, da. Dere taper det stort der, men du sier at du er stolt av laget for det. Dere har jo kanskje litt andre forutsetninger for denne sesongen her? Nei, jeg synes på en måte ikke resultatet sier så mye om hvordan vi har spilt. Vi har spilt tre gode matcher. Men det regner ikke med å ligge i toppen på tabellen, liksom? Nei, det er jo på en måte mer et mål å spille bra og jevnt. Men selvfølgelig Stavanger er et godt lag. Så er det viktig å kanskje ta med seg den poengen man kan, da? Ja, det er veldig viktig. Hva tenker du fremover nå? Hva skjer med dere videre nå? Fortsett å dra det bra spillet vi har hatt i helgen inn i de neste kampene. Og holde like bra holdning i laget, så tror jeg det blir bra.